Det er slik at vi nærmer oss slutten av den tabellen da, sånn at nå er vi i klasse 10 av 16. Og den klasse 10, den er på gule feltet, som du kan se her, sant? For den grønne feltet, det var jo bare klasse 4 og 5. Så når verbet hører med til til det gule feltet, så betyr det at det er ebben, riktig. Så når vi ser på eksemplene som da jeg skrev der i klasse 10, så ser vi barotsa, kalot, det vil si at framfor infinitivsmerket så er det enten åro eller ålo, sant? Og det er nokså greit å kjenne. For hvis du kikker litt rundt omkring på eksemplene på andre klasser, så veldig fort finner du ut at det er ganske enestående kjennetegn, sant? Åro, ålo. Når vi da skal snakke om den regelen som vi må bruke for å danne nåtidsstammen av infinitivstammen, så ser vi at den er enkel. Vi tar infinitivstammen, og vi tar bort den siste å-en, og så er vi i gang. Så har vi da nåtidsstammen, sant? Hvis vi tar nåkalot, for eksempel, fjerner infinitivsmerket lystegn, så sitter vi igjen med kålå, tar bort å, sitter igjen med kål, og så det er jo stammen. Det er et lite problem der, fordi at vi sitter jo igjen med stammen som er type K2M, sant? Altså mørk konsonant. Og da skulle vi tro at vi skal bruke endelsene som er da mørke, nemlig O i jeg-personer, på person, sant? Men sånn blir det ikke. Fordi at den stammen, den blir endret til KTL. Altså det er lys ri og lys le der i slutten av denne nåtidsstammen. Så det blir ja barus med jo og ja kalus, eller ja kalu med jo. Ok? Så resten er ikke så for så vidt prinsipielt, for du husker at vi aldri bruker e som endelse, så da er det je uansett, så da er det resten er samme da. Som for alle verb, de stammene blir lyse. Så da ti borisja med je som bindevokal. Jeg kan godt skrive, siden det var så lenge siden, så jeg kan skrive eksemplene sånn at vi ser hva som er der. Altså hvis vi tar verbet kalot, jo for øvrig, jeg må jo fortelle hva dette betyr. Når det gjelder barotsa, det refleksive verbet, så det betyr å kjempe, bekjempe noe eller noen. Og når det gjelder kalot, så betyr det da å stikke, altså å stikke inn i huden eller stikke ja, nål inn i noe. Så det er den type stikke. Sånn at da fortsetter jeg med dette her. Altså infinitivs stammen, det er nåtidsstammen kål, som er da slik med lys L. Og nåtidsbønning blir ja kalu, som jeg skrev, jeg markerte trykket i endelsen, sant? Og hvis vi ser på tabellen, så ser vi at det er veldig greit med trykkskjemaer, både for nåtid og for fortid i denne her klassen. Ikke sant? Ser du skjema C for alle verbene som er med i denne klassen? Og den er jo veldig grei. Fordi at da vet vi jo at det er bare den, og det betyr at trykket i endelsen bare i jeg-formen, og i resten av formene er det da i stammen. Så det blir ti borisja on ana borica мы боремся
помолимся. Вы боретесь, они борются. Сент Мейюдар. Сидде ар югюли фельдте, о сидде ар и бюни. To verb, forskjellige verb. Å ja! Sorry. Så jeg ble litt for forvirret. Unnskyld. Men jeg vet ikke hvorfor er jeg så hengt opp det der andre verbet. Ok, riktig. Skal vi se. De kåler, naturligvis. Og kåler, tusen takk. Vi kåler. Vi колите, они колют мою. Det verbet, for jeg vet ikke om jeg bør fortelle deg dette, men jeg gjør det likevel, fordi at du kan jo møte på nettet forskjellige saker og ting. Og da vil jeg fortelle deg at typisk russisk feil er å tro at her skal man bruke i bøningsendelse. Veldig mange som skriver kålet, båretsa, med ja. Ok? Oh, ja. Men regelen er jo. Ok? Så det er sånn det er. Det må man da huske at regelen er jo. Skal vi se. Da tror jeg ikke jeg har noe mer å si om den dannelsen av nåtid i denne her klassen. Jeg tror den er nok så grei, egentlig. Nei, kanskje må jeg si likevel en ting. Altså, det er et verb. Det finnes et verb som hører med til denne klassen, som ikke er med blant eksemplene, og som ikke er med i pensumet, men som jeg tok seg Brio omtalte i regelen for nåtidsregelen sin. Malot, ja. Det finnes et verb. For øvrig, i alle disse verbene, sånn olo, oro-verbene, trykker jeg på andre åen. Mm-hmm. Det er derfor vi ikke kan bare så enkelt å se bort fra at vi har jo fjernet trykket, sant? Mm. Så dermed i alle fall skinner det seg her. Mm. Ja. Så «malot», der skjedde noe med stammen, altså «malot» hører vi her, men når vi danner nåtidsstammen, så da den vokalen «å», altså sant, vi blir sånn «mål», eller «mål» egentlig, så den endres til «je». Det kan godt være at den liksom ble påvirket av at den er lys, jeg vet ikke hvorfor, men i alle fall den ble slik, mel. Sånn? Så det blir ikke «ja malu», men det blir «ja melu». Og det er «melish», og etc. Så «malot», det er jo kverne. Som for eksempel kaffekverne heter «kofi molka», «malot». Så det er et verb som sagt ikke er med i pensum, men det er ikke så dumt å vite om det likevel. Særlig når det står i tabellen. Ok, så er det noen spørsmål om det? Nei, for det er ganske så regelmessig alt sammen, så det er ikke noe spesielt. Så når det gjelder fortid. Fortid er også ganske grei. Den som vi ser her, sant? Altså infinitivstammen faller, altså fortidstammen faller sammen med infinitivstammen. Sånn at når vi har lavet infinitivstammen her «kolo», så «avkalot», så samtidig lavet vi også fortidstammen, sant? Så det blir altså «kolo», sant? Mm. Så da, hvis vi tar fortidsformene, dette var nåtidsformene, så fortid, det blir som forventet, og da ser vi i denne klassen er skjema A, så da trykket blir der hvor det var, i den siste «on», så det blir «on kalol», sant?
кололо. Оно кололо, и они кололи. Со де арюсо, дельте не грец, охаме, диварбе на ойоре. Når det gjelder barotse, så er det precis samme, bare vi må ikke glemme at det refleksivt verb. Og ta med seg når vi da bøyer i fortid. Så da blir det «Он боролся», «Она боролась», «Оно боролось», «Они боролись». Sant? Og samme gjelder malot, det verbet som skifter vokalene nåtid, så det er fortid, så det forblir altså on malol, ana malola, etc. Så det var jo i bunn og grunn alt som jeg skulle fortelle. Er det noe å spørre meg om? Nei. Men da går vi over til oppgavene, og det kan jeg bare avslutte her. Og her...